Ja, nu är vi hamna på ombord i, kan jag inte båten? Du vet jag. Jo, du. Mamma. Mamma. Är det mor i sin båt? Ha. Okej. Okay. Ja, och skipper ombord idag, unge Torbjörnsen. Mats bas. Matros. Ja. Och du? I am the movie maker. Nej. Norsk film. Har du fått i orden där kolonnen nu? Nej. Kostlås. Här vankar. Hej Mats! Hej! Hej! Drack du öl? Ja. Hur du följer det? Tredje dagen på rad. Har kontroll? Ja, ser du sett den? Kontinuerligt. Jag har kontroll. Jag har skipper bak mig. Vad du ser där liksom. Ja. Den nya omlöpet är färg. In. Färg ja. Färg ja bland annat. En feit og fin og norsken, en norsken, en norsken.
torsken kommer nå. Den kan ei bestå. Det finns ei en eneste fisk som er bedre enn torsken faktisk. Det da sant og visst. Sant og visst. Det passer inn. Fight of fear. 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 Så var klart tenkt opp. To, tre, fire små. Fire små. Ok. Det var ikke egnet til noe. Ja, Morten, du kjører freskt. Ja. Roald begynner å bli snytt. Det bør nesten se sånn ut at det så bakgrunnen beveger seg. Men når vi gikk på land på Høyøya, så ser det gule huset oppå der. Ser du det? Og der, nå hadde noe djevels med sau. Så det faen er biler der oppe. Faen biler på Høyøya. Det hadde vi faen ikke før i tiden. Men jeg kommer jo egentlig fra telt! Morten! Ja? Kan du se om David tur? Jeg kan hjelpe.